Vi skal møte en oppløst supergruppe I kveld, men først til noen som har funnet sammen, og som mener de har nok til felles til å holde. De har begge norske tekster, og de klart politisk på venstresiden. Den ene gruppa driver med rap, Gatas Parlament fra Oslo Indre Øst. Og den andre med ska, musikkollektivet Hoppalang Knut fra Trondheimstraktene. Tilsammen de nå bandet Samvirklaget, og lydverket sjekket hvordan samarbeidet foregikk da de to bandene møttes for å spille inn plate langt inne I det dypeste Trøndelag. Vi jo først en rapgruppe fra Oslo, fra fisete byfjomper, mens dette et stor band av vaskeekte bygdetullinger. Ja, vi jo jævlig opptatt av tekst, og dem jo jævlig opptatt av musikk. Så det jo på en måte to motpoler da, som møtes. Når du ser meg på gata, så blir det bling, bling, blenda. Jeg kan hette at du ikke alle på ting som ringer på henne. Men enda mer sannsynlig at du ser at du sier noe skjerpa. Og greit da. Og du ikke alle på Palestina, skjerpa. Det startet jo på faktisk at vi traff dem, jeg tror det var på Storås faktisk, Storåsfestivalen første gangen. Og da bare fant vi ut litt at, kan ikke dere være med oss på, for vi skulle avslutte hele festivalen. Og så følte vi at vi måtte ha noe ekstra da. Og så hadde vi hatt litt kontakt med dem fra før da. Så vi bare spurte, kan ikke dere bare slenge dere med, og så jammer vi litt, og så gjør vi noe tøft. Hoppalong en fantastisk live-opplevelse, og vi har på en måte fått litt feeling at de gjør live på noenlunde samme ideologi som oss da. Det vil si at de ikke spiller rockestjerner og distansert fra publikum, men at de går inn I publikum og med, fester med publikum da, på samme måte som vi gjør. Så vi har gjort, og det på en måte en omvendt nøkkel av det de aller fleste band gjør da. Så vi har sett dem, så vi har også, og så har det vært sånn, vi har vært helt slått I bakken og bare, faen det her jævlig fett. Vi begynte å lage litt låter, sin litt låter opp til hverandre, og begynte å så vidt gjøre alvor av det, og så gjorde vi litt konserter sammen, og der vi presenterte de nye låtene. Og så bare sa vi til slutt at, nei, faen, nå har vi nok låter til vår nye plate, vi gjør det. Ja. Kan vi bo hos dere, eller? så kom de. nå vi støkk med dem. Vær så snill og gi deg opp noen av hva du får skjønner. Jeg vil ikke høre mer om folken du din jævla gjør det. Din jævla gjør det! Studio jo kjelleren til Gjermund som bassist I Hoppalang Knut da. Så han har fått, han bor vanligvis alene og nå plutselig 12-13 stykker med barn som her. Så jeg tror det ganske vilt for han da. Men, ja, men det kjempeartig. Det veldig godt å ha et hus også, da, for da kan man liksom, hvis man ikke opptrer eller skal synge inn eller hva som helst, så kan man bare gå opp og sette seg og se på Donald som pleier å surre på TV-en og leke med ungene. Og, ja, ganske godt. Litt, det, jeg synes det nesten bedre enn å være et vanlig studio. I dag så skal jeg ha ja, reker rett og slett, og tunfisk. Ja, så det prøver å fordele. Jeg har jo endt opp med å lage mat 4 dager. Og hovedproblemet at jeg ikke skjønner en dritt av hva de sier. Flesteparten av dem. Prater de jo noe med dialekten, men jeg er vanskelig å få ta på meg med en gang. Det er vanskelig å skjønne hva de sier. Ja, det er en tyngs.
Men så lenge du spiller bra, så, så er det greit. Så, så vi bare, ja, ja. Ja, ja. Sånn sier vi. Nei, det tar jeg det. Vi tar ansvar og viser deg hva som er vesentlig. Hvis du vil danse på festen med massene, så må du vise litt disiplin og ikke la deg forfølge til å bare føle. Det er det de vil ha deg til å gjøre. Men da er det dårlig. Det er det de vil ha deg til å gjøre. Det er det de vil ha deg til å gjøre. Nei, det blir det mange. Du trenger ikke si det. Altså, chansen er din til å danse på en måte. Kanskje bør du finne balansen når du tror til. Vi land, og så sier vi lanserer låter på lang... Nei, går ikke an. Vi lanserer låter. Vi lanserer låter på en lanserer måte. Vi lanserer låter, ja. Vi lanserer låter på en lanserer måte. Nei. Altså du, kanskje bør du finne balansen når du tror til vi lanserer låter. Som nokker dem ut på en lanserer låter på parlamentet. Når du skriver en streit rapplåt, så sier du liksom... Nei, du er døv og jeg er kul, liksom. Mens når vi har skrivet det her, da, så har vi kanskje skrivet mer... Vi har skrivet låter på en helt annen måte, og det, på en måte, det representerer jo mer enn bare oss, de låtene her. Mm. Det som er morsomt er at så ender vi opp her med å, at de har lagd en melodi, så når de har tenkt den, så har de tenkt liksom så og så tema. Så har vi hørt den låta uten å få vite hva det er de har tenkt. Da. Mm. Og så har vi skrivet tekster til det, og så viser det seg at... Ah, det var det samme tema. Akkurat nøyaktig det samme tema. Men sånn sjangermessig så er jo ska og rap er jo beslektet, liksom. Det er jo ikke noe langt fra hverandre, så det er jo egentlig ganske naturlig også, på en måte. Selv om det, jeg tror ikke jeg har gjort før, eller vet ikke. Jo, kanskje, men ikke på norsk. Kommer din og bare merke, vil du merke at denne kroppen er en farlig sterke, bare lar det på preike, bra, jeg streker, vi tar det der for dagen, så la dere merke det. Veldig hyggelig stemning da samvirkelaget spilte inn plate, men siden så er det kommet i ikke fullt så trivelig lys, for i en av tekstene deres så navngir de en politimann som er under etterforskning for drap. Vi får se om samvirkelaget holder sammen gjennom trøbbel og tøffe tak.